Harald Tinbakken, den filosofiske inkarnasjonen av frykt. Jeg skjønner godt at disse alpingutta blir beskyldt for doping. Jeg hadde i hvert fall ikke satt ut for hvit film uten to valium i kroppen. Ok, fred på jorden og tyngden på ytterski. Hva skal ytterskia på den her? Skjønner ikke hvorfor han Lasse Kjus måtte på sykehuset bare på unna et fall. Kan hende det gjelder å være litt tander, for da faller man mykt. Jeg liten, myk og tander, derfor blir jeg alltid ander. Kjære, kjære Lasse Kjus, hvordan blir man fus? Kanskje Dag Kolsrud kan sette musikk til det lille diktet? Unna meg! Her kommer jeg! Hele gata flytter seg! Ser jeg døgnvill ut? Nei. Hvorfor all verden krasjer jeg da? Ja, men godt jeg ikke hadde mensen, for da hadde jeg i hvert fall brekt noe. Lasse Kjus, ikke kjør med skuldervisker, den kommer litt i veien. Unna meg! Hvor langt var det? Var det noen av dere som målte? Jeg får telle opp selv da. I en fot, ja. 32,5 centimeter. Det visste du ikke. Vet du hvem jeg er når jeg kjører rakebrett? Lasse Kjus? Nei, nei, jeg er prins Albert av Monaco. Ja, ja, ja. Er det noen av dere som gidder å hjelpe meg litt med heisen etterpå? For det litt vrint med dette brettet, tror jeg. Tyngden på ytterski, sa jeg! Nå det så klønt,